Her står sammenlagtleder Sina Nilsson, som vant sprinten og den første etappen i går, får et finfint utgangspunkt. Og litt av problem for Johaug i dag også, som er nummer 26 i sammendrag etter i går, er at hun har en litt vanskelig startposisjon. Hun pleier å starte foran, nå starter hun som nummer 26 litt bak i køen her. Det er mange raske jenter rundt henne, så kan bli litt klabb og babb fra start her. Men det dreier seg altså både om verdenscupen sammenlagt og dagens etappe og sammendraget i denne minitouren, så vi skal prøve å følge med så godt vi kan her. En spurt underveis er det også om bonussekunder, i tillegg til at det er bonussekunder i mål. 73 utøvere fra 13 land skal legge vei på den nest siste verdenscuprennet for kvinner denne sesongen. Da er de i gang. Og vi skal være klar over at det er ganske tett satte spor i utkanten av stadionet her. Flere har klaget over det på forhånd. Det blir veldig tett inn i den første bakken her. Ja, det blir veldig jevnt her. Og for Johaug, som nå er et godt stykke bak serien med rødt startnummer der, så blir det nok mer mas ut fra start enn hun kunne tenkt seg. Ja, sprinterrennet i går gjør jo at mange gode sprintere er foran der, så Therese har en krevende oppgave. Hun skal hente inn mange, og så er det dette lynraske føret vi har i Quebec i kveld. De 30 beste fra i går starter foran, og så går man etter distansecupen deretter. Heidi Weng starter jo som nummer 34 her. Vi har 8 norske kvinner med her. Et par forfall har vi fått. Appelqvist Stensitt og Lotta Udnes Weng ikke følt seg bra nok, og er meldt sykdomsforfall. Her er dette spurtpunktet som brukes på den neste runden, der de 10 første får bonussekunder i denne minitoren, 15 til førstemann over streken. Ser vi at Jessica Diggins da har kommet seg fint fram her. Diggins, som var litt irritert etter sprinten i går, men hun er nummer 10 sammenlagt i toren, har 24,8 sekunder opp til Stina Nilsson. Nepreie var nummer 15 i sammendraget, 31,6 sekunder bak. Det skiller altså 12,9 sekunder, og så ser vi at det er øvriet her, ja. Så får vi fall i midt i bakken her. Og det er vanskelig for de som kommer bak. Det er Kari Øres Lind som må hoppe forbi der. Og Heidi Weng. Heidi Weng, ja. Heidi Weng ligger nede der, dessverre. Så også at Therese Johaug har trøbbel nede der. Det er altså så lynrast føre. Det er is i løypa. Det er realt klisterføre egentlig, men farten er stor. Johaug har kommet gjennom her, men Heidi Weng var en som måtte ned i den svingen der. Det var flere som hadde problemer og nesten gikk ned. Litt slakere del de går inn i løypa nå. Der er det også bredere i traséen, men det er noen partier i den løypa som er helt på grensen i en fellestart på det kjappe føret. Takk for utsikt på baksiden her. Går slakt oppover når de kan speide utover St. Lawrence Elva. Maiken Caspersen Falla er vel ute etter å vise litt distansform her nå. Går altså på et gammelt slagfelt fra 1700-tallet, da britene kjempet mot franskmennene i dette terrenget. Legg også merke til at Natalia Nepreajeva nå er på bakskiene til Ingvild Flugstad Østberg, de to duellantene i verdenscup-sammendraget. Og nesten at Ingvild Flugstad Østberg gikk ned der også. Så kommer Heidi Weng her. Ligger nede der. Ja, det er ikke så veldig opp. Godt eller løst ute her ennå. Se hva Therese Johaug har klart å komme seg helt opp i teten faktisk, og det er før det har gått 3 minutter her. Det er godt gjort. Ja, det er godt gjort å manøvrere seg fram. Og hun har jo blitt mye bedre i lettterrengen. Det får vi en ordentlig test på i dag når det er høy hastighet. Se at Charlotte Kalla er litt lenger bak i gruppa. Hun var godt fornøyd med sprinten i går, Charlotte Kalla, men hadde jo dette fallet som satte henne ut av spill. Men Ingvild Flugstad Østberg, som leder verdenscupen i front og på bakskinnet, hennes rival Nepreajeva, de går begge offensivt nå. Ja, og begge går jo selvfølgelig med samme mål for øye. De skal prøve å vinne bonussekunder underveis her, ut på andre runden. Se hvor forsiktig Johaug tok den svingen der. Har stor respekt for det raske føret. Vidar Karlsson i front her da, med start nummer 6 her. Sammen med Therese Johaug, Ingvild Flugstad Østberg, kanskje en av de største favorittene til å vinne denne tredagerstoren i Kanada. Hun er best på distanse. Ja, det er en glimrende mulighet nå, men Stina Nilsson med start nummer 1 skal vi ikke se bort fra. Og på et raskt føre i morgen, så kan hun slå hvem som helst i spurten her. Mangler jo løp da på distanse, det er jo det som er det lille usikkerhetsmomentet med Stina Nilsson. Har jo ikke gått renn egentlig etter jul på distanse. Har prioritert sprint. Se hvor mange som henger med her.
etter 1,6 kilometer. Ja, samtidig så den løper som Ebbe Andersson sleit litt grann her. Heidi Weng. Så ser vi kjent stil der nede, Heidi Weng. Det blir ganske mange sekunder nå, dessverre. Har enda ikke passert gjennom. Der har vi Heidi Weng, 32,8 sekunder bak. Og veldig mange løpere mellom seg og teten. Hun nummer 53, og her har hun en jobb å gjøre. Og har altså bare nummer 34, da, eller er det i sammendraget 43 sekunder bak. Så det ser litt tungt ut for Heidi Weng på denne avslutningshelgen i verdenscupen i vinter. Marken Kaspersen faller altså nummer 4, Ingvild Flugstad Østberg 7 og går i gult startnummer. Astrid Lath Jakobsen nummer 9, Tiri Ludnes Weng har startnummer 13, Mari Eide 23. Johaug da i det røde startnummeret. Skal være klar over at nå vi inne i et parti hvor det stor fart ut for kjøringen. Det kanskje her det høyest hastighet gjennom hele traséen, men det ikke så krapp sving nede her egentlig. Det det enda godt. Heide Weng 34 og Kari Øreslin 36, det de vi har med. Så kommer denne slake stigningen opp mot dette forsvarstårnet og en kanon, Martello-tårn nummer 1. Og det mange svensker som legger seg til foran der. Det var jo en svensk superdag i går da, med trippel på pallen, og i tillegg Frida Karlsson i finalen. 4 av 6 i toppen var svenske. Både amerikanerne og kanaderne har mange her. De har begge nasjonal kvote og kan stille en 14-15 løpere her. Først kommer Heidi Weng. Hun har dette helt ut av egen rytme etter dette fallet, og har ikke kontakt med gruppa foran. Nei, vi går nå og jager bak her da, men her har det jo da begynt på en ganske solid stigning. Den ikke spesielt bratt, men det i hvert fall slagt oppover til dette punktet hvor vi forhåpentligvis har et TV-punkt. Ja, vi får se om vi får se forsvarstårnet, som er bygd på starten av 1800-tallet. Ser du så vidt oppe til venstre bildet der. Ser vi også Kauto Niskanen med nummer 28 sliter bak i gruppa. Her er vi oppe ved det nevnte punktet. Ja, typisk bygg for det brittiske imperiet på starten av 1800-tallet. Nå kommer det en litt sånn rask utforkjøring igjen. Får vi se hvordan det fungerer for et felt. Ja, men tendensen er jo klar. Ingvild Flugstad Østberg, Frida Karlsson og Therese Johaug så sterkest ut da opp mot toppen her, og hadde nesten letet luke som trolig blir hentet inn igjen nå i det partiet. Men en sprinter som Dahlqvist for eksempel henger fortsatt fint med. Her er det farlig. Og her går det fort i dag. Her er det ikke for amatører å kjøre ned her. Her ser de ploge litt. Og så er det ikke dosert riktig heller, så det blir virkelig satt på utfor teknikkprøve her. Trærne har fått madrasse på seg, men hvis man kjører ut feil her, så kan det smelle ordentlig. Og fall der, ja. Og det nær, vet du. Og da russeren styrer unna. Det er Italia er det. Det er Katarina Gantz som har gått fine klassisk renn før i dag, og det er så farlig når du kommer bak der, og hvis du stuper rett i et tre, så er det småskummelt altså. Men legg merke til Maja Dahlqvist, denne supersprinteren til Sverige, som var topp 10 i Falun på 10 kilometer forrige her. Nå henger hun med Ingvild her på første runden. Tatt voldsomme skritt i år, og det der 10 kilometer løpet i Falun imponerte mange. Hadde nok ikke noen gode forhold hun gikk på da i forhold til en del av konkurrenten, men uansett så var det beste i karrieren på distanse hittil. Det er mange som henger med her nå. Og ser sprek ut også. Ingvild Flugstad Østberg Nepraeva falt litt bak i feltet. Ser vi også tendensen av Stina Nilsson gir fra seg litt i enkelte deler av løpet. Hun er god ut for partiene, så hun tar nok inn igjen dette ned til runding. Tiri Lundnes Weng henger bra med da, på en femte-sjette plass her bak de svenske. Gått strålende så langt, og denne minitoren totalt bør passe hennes egenskaper bra med dette terrenget. Nå er vi inne i dette sklistrekket ned til stadion da, hvor vi hadde sprinten i går. Da var det jo nysnø, et sugende føre, veldig tungt å gå. I dag er det lynrast, og det utnytter jo en rask løper som Maja Dahlqvist ned her. Og går opp på siden, eller seiler opp på siden. Se hvor blankt det er i sporet her. Det skiller seg litt ut her nå, hvis det holder gassen inne. Og hvor er egentlig Nepraeva blitt da? Ja, hun sliter. Også Charlotte Kalla sliter med å være oppe der. Ebbe Andersson slites. Vi har fått noen litt overraskende utslag her, men Dahlqvist er med. Frida Karlsson er med. Av de svenske. Nepraeva nummer 34 på det forrige punktet. Ser henne ikke langt fra meg der. Vet ikke om det har skjedd noe på et tidspunkt vi ikke så. Og husk på at det er etter hvert spurtpunkt her nå. Ja, etter 300 meter ut her så er det spurtpunkt da. Og det går selvfølgelig Therese og Ingvild for. Det er nesten viktigst for Ingvild med tanke på verdenscupen sammenlagt. Og det er ingen russer i sikte. Det er bra for Gjøvik-jenta. Nei, kan ta opp til 15 bonussekunder på Nepraeva her.
Vil tro at Johaug slipper fram Flugstad Østberg, ja. Men det raske svensker rundt de to. Og Ingvild har altså 12,9 sekunder til gode på Neprajev og 113 verdenscuppoeng til gode. Johaugs mulighet kan være nå å sette fart rett etter punktet når de andre vil slappe av litt. Det er en horde med svensker med, men både Therese og Ingvild gir egentlig alt de kan inn i spurten her. Ja, Stina Nilsson skal ta denne spurten. Og så blir det 12 bonussekunder til Ingvild, 10 til Johaug. Da har hun 44 bak Nilsson i sammendraget mini 2. Ja, Nilsson seiler opp som en av de store favorittene i sammendraget. Og hvor er Neprajeva? Ja, vi speider. Har altså start nummer 15 her. Der går hun gjennom. Det er 19 sekunder bak og ingen bonussekunder her. Så da er Ingvild Flugstad Østberg 24,9 foran Neprajeva i sammendraget. Ja, husk at hun leder også med 113 verdenscuppoeng på sin russiske rival. Så alt går i retning at Ingvild Flugstad Østberg nå legger grunnlaget for å vinne verdenscupen sammenlagt. Det begynner å se lyst ut, men her må man være fokusert hele veien. Vi har sett flere gående. Har ikke råd til noe uheld. Og jeg har snakket mye om denne løypa på det isete føret. Det er ikke lett for distansesterke Therese å riste av seg løper i denne løypa her. Og Nilsson er jo en taktiker av rang. Det så vi på siste etappen på VM-stafetten i Seefeld. Evelina Zetlin henger også med her. Tiril Ludnes Weng like bak her. Men det kan hende denne gruppa her går løs nå, for nå presser Ingvild og Therese her. Ja, det er sånn på papiret så skal jo både Therese og Ingvild ha enda bedre utholdenhet enn Nilsson og Dahlqvist. Nesten mer redd for Frida Karlsson egentlig som kommer seg tilbake her. Ja, jobber bra her i stakingen. Og så kommer Zetlin, Udnes Weng, også Astrid Urendal til Jakobsen. Og Maiken Kaspersen Falla holder seg inne i dette her. Mens Jonas Sundling faller tilbake her. Marie Eide er i denne gruppa her nå. Sammen med Neprajeva da. Det virker som Neprajeva ikke har noen toppdag, rett og slett. Jeg snakket litt med Markus Kramer da, som er trener for det russiske her. Selv om han ikke er personlig trener for henne. Målet var jo å slåss om bonussekunder allerede den første gangen, men hun var jo ikke i nærheten. Hun er rett og slett ikke god nok nå, Neprajeva. Nei. Var jo helt fremme med Ingvild etter 1,6 kilometer, og så datt hun ned. Jeg vet ikke om det skjedde noe i det partiet, men nå er hun langt bak i køen. Struen Lotte Jakobsen gjør en fin stakejobb her, og hun nærmer seg tetgruppa her, og de sliter med å henge med henne. Ja, legg også merke til at Katarina Hennig fra Tyskland har vært oppe topp 10 her, og gjør en god første del av dette løpet i hvert fall. Det er en jevnere fellesstart enn det vi har sett i både VM og verdenscupen tidligere denne sesongen. Det er klart, Stina Nilsson 39 sekunder til gode på Therese før denne etappen der, og vant altså det bonussprintpunktet der. Nilsson er skummel med tanke på å vinne turen her. Ja, mens alt går Ingvild Flugstad Østbergs vei i sammendrag i verdenscupen så langt denne helgen. Therese prøvde å dra ut diagonaltakene nederst i bakken her, mens Stina Nilsson sto bare og staket i tilsvarende parti. Jeg tror ikke det er maksimal feste på skiene til godeste Frida Karlsson lenger. Nei, det har vi egentlig sett i par bakker nå. Det kommer til å koste krefter, hengende mye på armene nå, Frida Karlsson, og det blir tøffest på den siste runden. Det er sikkert litt slitage her. Den som skrenser mest kan oppleve dette utover. Ja, det er jo realt klister egentlig. Det er ikke snakk om noe tørrvoks her. Det lukter mye kjære i startområdet. Det vil si at man har en sånn kjæresmørning da, i blanda her. Veldig mange av de. 20 sekunder til Neprajeva. Øyres Lind har hatt mye problemer med hoft og sykdom og alt som er. Hun har ikke gått renn på lang tid før Kanada her. Og nei, sto jo over Konje før VM. Fikk heller ikke gått i VM og sykdomsperiode etterpå. Og se. Nå er det fare på fære her for Frida Karlsson, for nå kommer det motbakkepartiet, og hun har tapt en god del meter med Astrid på offensiven. Skal vi også si, når det gjelder Frida Karlsson, så er hun en løper som trives på tyngre føre, ikke så raskt føre, så hun trives nok heller ikke optimalt på dette panserføret vi har i Quebec her. Jeg ser denne grafikken som viser slik stillingen var i denne minitoren akkurat på punktet der med bonussekunder og avstander. Følg med nå skal Therese og Ingvild gjøre alt de kan for å riste av seg både Nilsson og Dahlqvist opp til det høyeste punktet her. De har kvittet seg med Frida Karlsson. To svensker henger igjen. Per Mikoski er den som er mest offensiv i gruppa bak her nå.
Therese 39 bak tet, Frida Karlsson 14 bak tet etter gårsdagens etappe. Det betyr at Therese må ta inn 25 sekunder på Frida Karlsson i sammendraget. Jeg synes Mari Eide klarer seg bra her. Går med Kalla. Det er bra gjort. Kjemper også østerrikeren der. Stadlober. Stadlober har nok ikke drømmeføret sitt i dag. Har sett litt ut som Bambi på isen bak i feltet. Nå er jeg spent opp til toppen der om Therese Johaug og Ingvild Flugstad Østberg har fått luke ned til Stina Nilsson. Det var tendenser til det på første runden opp der. Heidi Weng er for øvrig 52 sekunder bak nå. Det har vært en helsvart dag etter fallet. Vi skal gjerne sette bildene opp mot toppen, for der det kan skje. Nå jobbes det hardt, ja. Ja, men det er ikke større luke enn at Nilsson tar inn det en, tror jeg, ned til stadion her. Men tendensen er klar. Dahlqvist, litt større problemer. Det er ordentlig strekk her. Og Johaug selv i denne løypa på dette føret begynner å få litt taket på det. Ja, hun er litt sterkere. Hun har vært fornuftig her. Hun har kjørt tøff tempo opp til toppen. Og det viktigste kanskje for hennes del er at det nå er luke ned til Frida Karlsson. Ja, 13 sekunder. Og med bonussekundet der, så er Johaug veldig nære Karlsson i sammendraget akkurat nå. Fallet 26,8 bak nå. Blitt litt for tøft tempo her. Neprjajeva 31,5 sekunder bak. Det tyder på at Neprjajeva er i ferd med å miste kontakt med Ingvild Flugstad Østberg for godt denne verdenscupvinteren. Ja, det kan være nådestøte i dag. Da gjelder det bare å holde seg frisk i morgen og gå et helt vanlig renn, så er dette greit. Det er ikke lett å riste av seg Stina Nilsson. Hun er en taktisk rev. Hun sparer gjerne krefter i motbakken. Hun slipper seg gjerne 10-15 meter bak til toppen, og så henter hun det inn igjen utforkjøringene. Og vil være storfavoritt hvis det blir en spurt mellom de tre fremste her. Dahlqvist kan jo by på trøbbel. Ja, Dahlqvist henger med helt nå. Vi har gått tross alt opp mot 16 minutter, og sprinteren Dahlqvist er fortsatt med. Hun er i en veldig fin utvikling som distanseløper, og nå Maja Dahlqvist fra Falun Borlänge. Det er litt over en runde igjen, cirka 4 kilometer igjen av dette rennet nå. Skulle gjerne hatt litt tyngre før og enda lengre bakker her nå, kanskje Therese, så hadde dette blitt en luke ut av det, men det er ikke lett akkurat nå å gå ifra. Det blir viktig å vinne i dag med tanke på at det er 15, 10 og 5 bonussekunder i mål til de tre første. Og det trenger Johaug å ta med seg, ja. For hun er langt bak Stina Nilsson i sammendrag. Men det er vel håp om at hun kan gå ifra Stina Nilsson på siste runde. Jeg tror også Frida Karlsson kan fortsette å tape. Hun har gått med glatte ski lenge nå. Det må merkes, og du får det aller mest på slutten av løpet. Ja. Tenker jeg spåmann for å spå en tøff siste runde der. Nei. Hvis ikke skia plutselig begynner å sitte, men det er det litt muligheter til. Skulle jo hatt lyst til å bytte ski, tenker jeg nå, Frida Karlsson, men det går ikke. Ser ut som løypa holdt seg ganske bra. Ja, det har ikke vært noe problem med det. Jeg snakket mye med mannskapet før start her, og det er fortsatt fast og fint trass igjen igjennom. Nå rykker det for Dahlqvist. Der tror jeg strikken røyk selv inne på flata her. Da kan hun få trøbbel. Ja, det er et dårlig tegn for Dahlqvist at hun slipper i det partiet. Der burde hun egentlig ha holdt følge. Så Therese gjør alt som står i hennes makt nå til å gå ifra hele det svenske koblet. Men Nilsson er fortsatt med. 3,3 kilometer igjen. 4,4 sekunder nå til Dahlqvist fra Therese Johaug, som jager over stadion her. Det er to ting det handler om kanskje her nå. Therese Johaug som må gå seg opp i tetskiktet i sammendraget for å kunne vinne torn. Og for Ingvild Flugstad Østberg så gjelder det nå bare å øke og øke ned til Neprjajeva i verdenscupen sammenlagt. Frida Karlsson er 21,8 bak nå. Med bonussekundet så er vel da Johaug opp på høyde med Frida Karlsson i sammendraget akkurat nå. Og nå går det fort her, men ja. Nå har Stina Nilsson bestemt seg, da er hun uhyre vanskelig å bli kvitt. Ja, det er så god til å disponere disse løpet, så det er jo bare den manglende konkurransetreningen på distanse da, på grunn av strekkskaden, som gjør det bittelitt usikkert, men når hun er med så lenge, da er nok formen der. Johaug har møtt Stina Nilsson i spurt i år, det er nok mange som husker VM-stafetten. Ja, da var jo Stina Nilsson taktisk svært god. Ebbe Andersson har gått seg opp av noe, 13,9 bak, sammen med Permekoski. Astrid Unath Jakobsen trodde jeg kanskje skulle være med helt oppe og slåss om en seier på dagens etappe etter gode sprinter i det siste. Se Frida Karlsson sliter sammen med
Kalla også. Kalla har hatt en tung dag. Det går for fort fra start for Kalla nå. Overraskende klarte seg egentlig greit på sprinten i går med 18. Plass i prologen. Bare et fall satte henne ut av en virkelig toppplassering. Maiken Kaspersen Falla da, sammen med Mari Eide prøver å holde det sammen. De har en brukbar posisjon i sammendraget fortsatt. Dahlqvist har klart å holde omtrent avstand her, så det ikke fullstendig stopp. Så går staven, ja. Setter den på innsiden av skia, og så brekker den 20 centimeter opp fra Trinsa. Og da er det i hvert fall farvel til Maja Dahlqvist. Jeg håper vi fikk en ny stav oppå der. Var en norsk leder. Kanskje han kunne gi en stav, for det er jo et stakeparti her nå. Ja, nå ser vi ikke Dahlqvist til høyre i bildet. Hun skulle jo ha vært i synsfeltet nå. Kommer først der. Ja, med stav. Ja. Men hun tappte litt tid på det. Ja, men det var veldig viktig at hun fikk stav før akkurat dette partiet. Så kommer i hvert fall Ebba Andersson i bra fart. Etter en dårlig start så har hun fått fin utvikling i løpet. Hvor er Frida Karlsson? Og hvor er Natalia Neprjajeva? Det var 21 sekunder til Frida Karlsson ved forrige menig måling. Det er ikke Neprjajeva som kommer der. Sedova er den fremste av russerne. Neprjajeva var hele 40 sekunder bak her ved en runde igjen. Men nå tenker jeg Therese skal gjøre et helhjertet forsøk. Hun har gått tøft over lang tid, og hvis hun bare klarer å øke tempo bittelitt nå, så skal det være nok til å gå ifra alle. Begge bak kan kjøre svingene litt bedre enn Johaug, og da kan de plukke disse smålukene ganske så greit. Ja, og selv om Therese har utviklet seg i det flate terrenget, så ser vi jo dette løpet at Stina Nilsson, det biter mer på flatene når hun virkelig trykker til i dobbelttakene, og det har Stina Nilsson i bakhodet her. Hun må bare henge med opp til toppen. Men det er ingen lett oppgave. Vi ser litt den svingen her også, som Johaug har kjørt veldig forsiktig. Og tanke på toren sammenlagt, så er det klart Stina Nilsson er absolutt foran skjema akkurat nå. Langt foran Therese Johaug i sammendraget. En liten kneik opp igjen nå, som er litt bratt, og så venter det mer utfor. Ja, det er viktig at Therese kan få 10-15 sekunder på Stina Nilsson nå inn til mål her. Går rett utenfor bymurene til Gamlebyen. Her i Quebec City akkurat nå. Nilsson utnytter inngangen i bakken og skal liksom opp på siden av Ingeborg Pustrøm litt og vise seg frem her. Vil nok gå litt i egen rytme i bakken. Ja, ny inspirasjon Stina Nilsson nå. Moro å gå distansrenn igjen. Ja, nå er hun litt som hun har vært i Tour de Ski. Hun har jo fulgt Ingvild Flugstad Østberg og slått henne i spurten der når vi går et par år tilbake. Avstanden 20 til Permikoski og Dahlqvist. Ebba Andersson er den som er piggest av de der nå. Så kommer Astrid Nolte Jakobsen i den gruppa bak. Da har det gått over 30 sekunder. Har også Julia Belorukova nummer 31 der i går. Hun som fikk 3 minutter tillegg for slaget. Se, Frida Karlsson må stake hele bakken her. Har rett og slett ikke feste lenger. Nei, men liker ikke å gå på dette føret her. Det har vi sett mange ganger før også. Liker det tyngre føre, gjerne litt nysende og litt løst. Da kommer hun til sin rett. Det ryker i sammendraget nå for Frida Karlsson. Her Maiken Kaspersen Falla som går et helt greit distanserenn. Kan enda bedre. Det er klart Frida har altså tapt 26 sekunder på de første 6,9 og 8,2 var det altså 37,3. Ja. Karriereslinn her og bakerst Heidi Weng. Og noen småtripper litt grann her, Karriereslinna. Det ser ut som skia sitter bra for både Therese og Ingvild her. Ja, to bakker igjen. Det er denne opp til Martello-tårnet. Og så den siste før mål som også gikk i sprinten i går. Det er ikke noe tvil om at det står mellom Stina Nilsson, Therese Johaug og Ingvild Flugstad Østberg når det gjelder etappeseieren her i dag. Slik som det er nå, så kan Ingvild Flugstad Østberg øke formidabelt i sammendraget. Ja, det begynner å bli en så stor luke nå for Ingvild i sammendraget at nesten bare en sykdom som gjør at hun ikke kan gå i morgen kan frata henne verdenscupen sammenlagt, for hun viser god form her og øker mye til Neprjajeva. Ja, hvis hun vinner her kan hun øke med rundt 40 poeng på bare etappen i dag til Neprjajeva. Da har vi over 150 poeng og med et mye bedre utgangspunkt i morgen. Og det kan jo Ingvild finne på å gjøre, men hun vil jo ikke ha noe spesialbehandling av sine lagvinner. Han vil ikke at Therese Johaug skal slippe henne fram på et oppløp her. Nei. Hun er jo så god at hun bør kunne slå Johaug inn på selve oppløpet. Det blir verre med hun svenske på bakskinnet. Ja, jeg liker ikke den utviklingen. Stina Nilsson var jo preget her på toppen første runden. Enda mer preget på andre runden. Men nå følger hun jo ganske greit her, Stina Nilsson.
Nå slipper Dahlqvist bak der også. Altså, hun har litt glatte ski, ser ut til. Ja, i hvert fall to staver der. Permekoski hjelper Ebbe Andersson litt med å holde farten oppe. De to går fort nå. Ja, de tålte ikke farten i starten, men så er de seie og har holdt bra fart nå de siste to rundene. Ja, holder seg så vidt over 20 sekunder, de to. Ja, det var første runden som først og fremst var problemet. Dahlqvist nå 27 bak. Det røyner på i sammendraget. Så må vi følge selvfølgelig med Natalia Neprajeva her, om det er noe håp for hennes del. Det er Sedova, men Neprajeva kommer der nede. Ja, Jonas Sundling nummer to her, etter andreplassen på sprinten i går. Ja, det er ganske bra det av Sundling. Hun går tidlig ut på jaktstarten i morgen. Nå jobber hun på siste bakken. Siste muligheten til å bli kvitt Stina Nilsson nå for Therese Johaug, som ikke har blitt slått på distans i år. Og Frida Kahlså får gult kort her, som vi ser, og går ikke hennes vei i dag. Har så glatte ski at hun nok har tatt et skøytetak der hun ikke burde tatt et skøytetak. Men Therese Johaug, hun drar til det hun kan til toppen, men blir ikke kvitt Stina Nilsson nå heller. Ja, det blir noen meter. Det er seig her, Stina, men det blir vel ikke nok. Det må nok ha minst 10-15 meter på toppen hvis dette skal holde ned, for det kommer en lang utforkjøring etterpå. Der er Stina Nilsson best. Ja, er kanskje så kalkulert at hun bare slipper de meterne, for hun vet at hun kommer til å kjøre inn det. Han prøver i hvert fall, Therese, hun gjør alt hun kan. Men det er kanskje ikke nok for at Norge skal vinne i dag, heller skal det bli svensk igjen for andre dag på rad. Ja, og vinner Stina Nilsson spurten her, så begynner vi å snakke nesten 50 sekunder i sammendraget til Johaug, og det blir tøft å hente på 10 kilometer i morgen. Ja. Og så skal du vinne spurten. En seier til Stina Nilsson her gjør at hun tar et kjempesteg i så fall i retning av å vinne denne turen i Kanada. Men Therese har trent mye på avslutningen. Hun har prøvd alt for å bli bedre i en spurt. Nå kan hun vise det. Ja, presset Nilsson til det ytterste i bakkene her for å få luke. Har ikke klart det, og nå blir det spurt. 180 grader her. Therese tappte VM-innspurten for Karlsson i februar. Der hiver hun seg inn i sporet ved siden av Stina Nilsson. Orker ikke å være med Ingvild Flugstadsberg, men Therese Johaug holder Stina Nilsson bra. 75 meter igjen. Det er dødt løp. Det er imponerende av Johaug. Men så sklir Nilsson bittelitt ifra, og da blir det svensk seier. Ja, det er stort at Stina Nilsson er vinner, men jeg synes også spurten til Therese Johaug er imponerende. Så godt har hun aldri gått de siste 50 meterne i en spurt og utfordrer verdens beste sprinter her. I sammendraget leder Nilsson med 33,2 på Østberg og 49,4 på Therese Johaug. Og så kommer neste løper inn, Ebbe Andersson. Og det blir noen sekunder her. 22 sekunder var det ved forrige punkt. Ifølge de første fikk altså 5-10 og 5 bonussekunder, så hun taper i praksis 40 sekunder til Nilsson her, Andersson. Og Dahlqvist mest avbrekket på siste runden, da ble det mange sekunder til slutt. Ja, taper jo da 40 sekunder på den siste runden, pluss bonussekunder. Sedova, og så Astrid Holt Jakobsen som var på offensiven en stund. Og så er det Natalia Neprajeva da, som vi venter på. Hun har kanskje i praksis gått seg ut av muligheten til å vinne verdenscupen sammenlagt. Og Frida Karlsson ser vi til venstre her. Hun mistet muligheten kanskje til å vinne toren her sammenlagt. Ja, mister jo da minuttet her. Ja, med glatte ski fra start. Nei, det klarer seg veldig bra. 15. plass på distanse, det er meget bra. Hun har en fin sammenlagt plassering. Da ble det svensk jubel igjen da. Trippel svensk i går. I dag får de i hvert fall seieren. Og Neprajeva er mål 1-0. 8 bak, og plusser vi på bonussekunder, pluss de 13 sekunder var bak fra før, så vil hun starte halvannet minutt omtrent da, bak Fulstad Østberg. Og så hadde jo Ingevild 113 poeng å gå på, pluss økning i poeng her nå, så nå er det kun en teoretisk mulighet bare for at ikke Ingevild Fulstad Østberg skal vinne verdenscupen sammenlagt. 1.37 skiller det i sammendraget mellom Flugstad Østberg og Neprajeva. Verdenscupen er så å si avgjort. Ja, hvis Ingvild holder seg frisk til i morgen og har helt greie ski og en helt normal dag, så tar hun verdenscupen sammenlagt greit, sånn det ser ut nå. Vi får en spennende jaktstart i morgen. Stina Nilsson ut alene. Ingvild Flugstad Østberg ut 33 bak, og Therese Johaug ut 49 bak. De skal jage Nilsson. Så er det jo sånn at Stina Nilsson er kanskje best i en fellestart å være med i gruppe i morgen. Må gjøre noe hun ikke er vant til, å gå alene i front. Hun er ikke fullt så god til å holde en jevn marsjfart selv, og mangler jo konkurransetrening på distanse i vinter. Det er det lille håpet for Ingvild og Therese. Og så er ulempen at selv om de henter henne, så blir det veldig vanskelig å slå henne i spurten. Ja. Men Johaug var bare 2 tideler bak i dag. Ja, det var en god spurt altså. Det var mye nærmere egentlig nå enn under VM-innspurten i Seefeld.
Så vi kan vel si at Stina Nilsson seiler opp som favoritt til å vinne Toren i Kanada, mens Ingvild Flugstad Østberg i praksis har avgjort verdenscupen sammenlagt. Og Johaug ble til slutt slått på distanse i 2019. Verdenscupen ser ut til å være avgjort. Vi får det endelige punktum der i morgen. Vi takker for oss fra nå, så blir det mer om dette fra studio og reaksjoner utover dagen.